Velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og i dag så er vi her med litt annerledes mat på mandag-video. Det skal selvfølgelig være matlaging i videoen, men det er litt mer bare sånn forberedende video egentlig. Jeg og Guro har startet noe som heter Damenes Aften sammen med venninnegjengen vår. Vi er 8 venninner som framover nå, hvor ofte vet vi ikke, men så ofte vi får til, skal ha det vi kaller Damenes Aften, noe som vil si at vi møtes, sitter og skrevler hva det nå måtte være. Første Damenes Aften er middag her hjemme hos meg. Skal ha med litt småretter hver og ha et koldt bord. Det kan være å gå på kafé, det kan være å gå på stranda. Det må egentlig ikke skje på aften heller, men det er ingen begrensninger på hva det kan være, men det er liksom også venninnene da. Det handler om at vi venninnene skal gjøre noe sammen. Ha en sånn greie som er våres da. Vi kommer ikke til å lage en video hver gang, det er ikke det, men i dag så følte vi at vi hadde litt å komme med som vi kunne lage en video om. Vi skal lage litt mat senere, som jeg sa. Men vi tenkte vi skulle vise fram, vi har kjøpt inn et par ting. Vi har kjøpt en ansiktsmaske til hver som skal ligge ved plassen deres på bordet. På normal så fant vi noen ansiktsmasker fra Sens. Jeg hadde ikke sett de her før. Veldig, veldig fine pakninger. Det kostet 17 kroner stykker eller noe sånt noe. Det er en skitmask. Litt sånn forskjellige typer her. Og da bare legger vi da en ved hver plass. Iselin får også en liten bursdaggave, for hun hadde bursdag i går. Vi har også kjøpt inn noen servietter på Nille. Nille hadde 50% på en mengde sommervarer. Og vi syns de serviettene her var veldig sommerlige og fine. En annen ting som vi kjøpte som Pia og oss trenger for så vidt, er litt sånn ordentlig glass som vi kan ha med oss på stranda. Ikke bare når vi skal ha venninnekveld, men sånn til vanlig også. De er da fra Nille. De er 4 i hver pakke. Og de er veldig fine å ha med seg på stranda når man skal drikke. Og så kan man være fancy på stranda, men vi kan også være fancy i kveld. Noen turkise og noen rosa som vi skal dekke på med etterpå. Det er vel egentlig det. Vi skal vise dere hvordan vi dekker på. Vi skal vise dere maten vi skal lage nå. Jeg og Guro skal stå for noen retter, og som sagt så kommer de andre med mat også, så vi skal få filme all maten etterpå. Men vi skal lage lomperuller, vi skal lage spanske kjøttboller og pastasalat. Og dadler og bacon. Det er tid for å begynne å lage maten til venninnekvelden. Begynne med å lage dadler surret i bacon. Dette har vi laget på kanalen før, og jeg har laget det utallige ganger, for jeg synes det er veldig godt sånn når man skal ha småretter. Jeg kjøper som regel dadlene mine i Sverige, for der synes jeg det er mye billigere enn her i Norge. Det er også steiner i. Jeg vet at noen, når de lager det her, så lar de steinen være i, fordi at det steker såpass lenge at steinen har det med opp. Altså, den blir jo ikke borte, men den blir myk sånn at du kan spise den. Jeg liker å ta det ut. Så har vi da bacon. Jeg liker også å ta sånn akkurat bacon rundt. Jeg liker ikke så mye bacon rundt hver. Så jeg surrer det bare sånn at det går, at liksom hele dadleren er surret inn. Så derfor så får jeg jo kanskje 2-3 dadler ut av en skive bacon da. Så har jeg et sånt lite stekebrett ved siden av her. Et lite snitt. Ut med stein. Og så snur, snur. Det tar litt tid, men det er så utrolig godt, så det er verdt det på en måte. Mens Guro sitter på siden og snurrer dadler til den store gullmedaljen, skal jeg lage kjøttboller. Tomatsausen skal jeg lage litt senere, for den varmes opp i stekeovnen sammen med kjøttbollene når de er stekt og ferdig. For dette er veldig fin mat som man kan forberede litt på forhånd. Har kanskje tatt en liten bolle, men det går. Jeg har tatt opp 2 pakker med kjøttdeig fra fryseren. Jeg tror det var ca. 400-500 gram til sammen, for det er jo pakker som jeg har delt opp selv og fryst ned. Så har jeg en løk som jeg har kuttet i ganske små biter. Jeg må finne en større bolle. Dette var lurere, for nå har jeg litt bedre plass å jobbe med. Jeg rører litt nå først, sånn at løken blander seg litt. Og så har jeg oppi et egg for å hjelpe meg å binde det sammen. Nå følte jeg meg litt sånn risikosport. Nå knakker jeg ikke det i en egen bolle. Tenk om jeg hadde fått skall. Men det løste seg, det gikk fint. Kjøttboller tror jeg er en sånn typisk ting som kanskje veldig ofte folk lager, sånn som mamma gjorde eller mormor gjorde. Jeg er ganske sikker på at jeg har lært meg å lage kjøttboller av Guro, faktisk. Og så skal vi krydre. Jeg har oppi litt salt, pepper. Det kommer til å bli ganske mye smak i den tomatsausen, for jeg skal krydre den også. Paprikapulver. Hvitløk, selvfølgelig. Og litt oregano. Da er kjøttbollerøra, er det det vi kan kalle det,
ferdig, så nå steker jeg dem. Jeg vil ikke lage dem for store, men jeg kommer ikke til å lage dem for små heller. Men dette er jo småretter, så de trenger jo ikke å være massive. Og så kommer jeg tilbake når jeg skal lage tomatsausen. Vi skal lage tomatsausen. Vinduet står oppe, så det kan hende det hører litt trafikk, men hvis ikke vi har det oppe, så renner vi bort. Jeg har hatt litt salt oppi, så har jeg litt paprikapulver. Jeg har to bokser med hakka tomater. Her igjen kan du bruke hvilket krydder du synes er best. Det holder ikke med at vi hadde hvitløk i bollene. Vi må jo ha det i sausen også. Og med en gang så lukter det så sykt godt. Så har jeg litt basilikum. Så har jeg tatt fram sitronpepper. Chili. Ingen små barn som skal spise det her i dag. Så vi tar en god mengde. Så har jeg litt oregano oppi her også. Når det er blandet sammen, så er det bare en ting som gjenstår. Tar kjøttbollene, så heller vi sausen over. Dette skal inn i stekeovnen, da varmer jeg opp kjøttbollene igjen, og sausen blir varmet. Vi har smørt ferdig lumperullene, det er tortillalumper. I noen av dem så er det avokado og spekeskinke, og i de andre så er det philadelphiaost og røkt laks. En ting som er veldig greit å ha hvis man skal ha koldtbord eller lage småretter, er en pastasalat. For det første så er det lett å lage den her i forveien. Det er kjekt å ha rester. Vi har kokt litt store makaroni. Ikke sånn alt for mye, fordi at det blir ganske mye mat i dag, så vi fant at vi skulle ikke lage alt for mye. Så har jeg oppi en pakke med kokt skinke. Det som også er veldig fint med pastasalat, er jo at du kan putte oppi akkurat det du vil. Jeg velger nå å lage en som ikke har noe dressing på seg, sånn at vi kan ta dressing på selv. Det er veldig enkelt å lage en creme fraiche dressing, eller en rømmedressing, eller noe sånt å ha på. Så har jeg sukkererter, agurk som jeg har skrelt, rød paprika, og isbergsalat. Vi skal også ha mais, men det setter vi ved siden av da, fordi at jeg... Selv om jeg er kledd som en mais i dag, så liker jeg det ikke. Så rører vi det her sammen. Og så er den klar også. Vi har også laget litt snackspaprika med kremost inni. Det er veldig, veldig godt. Og vi har laget det før når vi hadde jentekveld, og det var en stor hit, så da gjorde vi det igjen. Vi har på vifta, ellers så dør vi. Men her ser dere bordet. Og så har vi lagt ansiktsmaskene til hver og enkelt. Iselin har jo også da... pakka si, så Iselin er vel den eneste som vet 100% hvor hun skal sitte. For hun finner jo bare navnet sitt. Klokka er 10:45, folk har dratt hjem, og vi rakk ikke å avslutte videoen før de kom, så vi gjør det nå. Nå er det varmt her, jeg har fått tatt litt oppvask, jeg skal ta litt oppvask til, og så går vi nok og legger oss om ikke alt for lenge. Tusen takk for at dere så på, ha en fortsatt fin dag, og så snakkes vi. Ha det!